En hackathon er dagen der du tar alle de store og små ideene du har samlet opp og setter til side en hel dag for å få testet det ut i praksis. Så du setter sammen folk som kan statistikk og programmering og kan forretning og prøver å koke ihop en første proof of concept på noe som kan fungere i løpet av en dag. Selve oppgaven er å på en måte finne ut hva det koster å ha sånne type forsikringer i en sånn løsning. Men så handler det også om hva er det mer vi kan få ut av dette. Dette gjør vi for å utnytte det potensialet som er i de ansatte i Sparebank 1 Forsikring. Her har du masse folk som har dyp kjennskap til dataene, som kan masse statistikk og programmering og sitter på masse gode ideer som vi har lyst til å fange opp. Det som er spesielt med denne hackathonen er at vi fokuserer veldig på å hente ut forretningsverdi fra de store datamengdene som etter hvert blir tilgjengelige for oss å crunche med avanserte algoritmer, maskinlæringsalgoritmer, bruke kunstig intelligens på alt vi har liggende av data i forsikring. De som vinner, de får en hel uke til å jobbe videre med konseptet sitt, og da får de tilgang på ekstra ressurser og bistand, og de kan bruke nye monster-riggen av en maskin vi har bygget opp for å jobbe med deep learning her i Sparebank 1. Så det er en ekstra gulrot i år.